Dette er min søster, hun var 6,5 år eldre enn meg. Jeg kommer fra Rochester, New York, og jeg fødde opp også. Jeg kom til Oslo, og jeg skulle videre. Jeg ville ta i fiskevær, og jeg var sendt. På Gaulefjellet kom inn to karer, og de hadde skjegg, litt lang hår. Så vi kom til Førde, så stoppet bussen. Da sa de, vi skal jobbe på en gård. Jeg sa, er det sant? Ja. Vil du være med?